Sånn, velkommen til nok en morgenstund med praktisk programmering. I dag var jeg tidlig ute, men vi måtte vente på folk som kom på sykkel som ikke fikk start. I dag skal vi gjennomgå oppgave 5, som alle sammen har gjort på en utmerket måte, så det er kanskje bortkastet tid, men vi kan jo gå gjennom den allikevel. Og så skal vi leke oss med Python og Excel. Mens vi siste gang lekte oss med såkalt web-scraping med Beautiful Soup-modulen. Så i dag så skal vi vel bruke en modul som heter OpenPyXL, vil jeg tro. Vi får se. Og så har jeg funnet en ny lærebok som vi kunne brukt, som er ganske god. Sånn dere skal eksempelet hente derfra da. Ja, i dag orker jeg ikke være så kreativ. Men oppgave 5, ja. Oppgave 5. Hva skulle vi gjøre? Vi skulle altså lese en fil som ligger på nettet. Og så er det noen datoer der, som er et format eller et annet format. Og så skulle vi skrive ut hvor mange dager siden og en annen representasjon av datoen. Så jeg foreslo at det kunne se ut sånn ut. Det var datoen vi leste inn, og hvor lenge siden det var, og så en eller annen representasjon. Og så var vi enige om at vi måtte bruke ulib, eller ulib 2 for å løse det, og så siden vi opererer med datoer, så bruker vi date, time, date. Det hadde gått bra å bruke date, time, date, time også, men det var unødvendig. Og så tvang jeg dere til å bruke regulære uttrykk, i stedet for andre måter å gjøre det på. Det er masse annet som fungerer. For eksempel så kunne man jo bare splitte av det på skråstreken, så hadde man fått ut noen tall, så kunne man sjekke om de var tall, og så kunne man sjekke lengden på dem. Så hvis det var tall og fire tall, så visste man at det var et år. Hvis det var tall og to tall, så visste man at det var dag eller måned. Regulære uttrykk er mye mer kompakt da. Men vær alltid klar over at det er, man må bruke de verktøyene man kan. Så i en eksamenssituasjon, hvis ikke jeg eksplisitt spør om regulære uttrykk, så er det ikke sånn at dere må trekke det opp av hatten. Det går an å skrive 10 linjer kode i stedet for det. Det er akseptabelt, ja. Så lenge det er ryddig og ordentlig. Ja. Og det var det. Så dette var en, egentlig det jeg vil kalle en sånn klassisk eksamensoppgave. Ganske kort, med spesifikke ting dere skal gjøre. Og det vil jeg prøve på eksamen, og det er ingen oppgaver som blir sånn her 500 linjer med kode, for det blir for mye i en eksamenssituasjon. Det blir kortere ting. Så om det her er en lett eksamensoppgave eller det er noen helt annen sak. Men det er i hvert fall typisk i form da, at det er en veldig sånn spesifikk ting dere skal gjøre, det blir der forløk ut av det, på hver gang dere går gjennom løkka, så skal dere gjøre ting og tang. Og på en måte så er jo hele kurset nesten representert inni denne oppgaven her. Så det jeg slett med sist, det var jo å huske at i Python 3 så heter det ulib.request. Men det tror jeg man slipper i Python 2. Ellers så gikk det vel bra. Så la oss se. Denne oppgaven her er forresten veldig lett når det gjelder encoding. Hvorfor det? Hvorfor trenger man ikke bry seg om det er denne oppgaven her? Tall. Ja, det er bare tall og skråstreker. Vi er også såkalt, vi er innenfor US ASCII. Så det betyr at om dere valgte US ASCII, eller US ASCII, eller Latin 1, eller UTF-8, eller hva pokker dere valgte, så passer alt. Fordi at de tegnsetter overlapper i det området som er ASCII-tegnet. Så her var det veldig, her trengte dere ikke tenke på det, bare velge et eller annet. Fortsynsvis ikke kinesisk da, men et eller annet vi er vant til. Så la oss se om vi har den her. Oppgaven er jo såpass kort at vi må jo gjøre litt sånn som sist. Fokusere på, så skal vi se, ulib request, ja, det var det jeg sleit med, ulopen, og så tar jeg bare date, og så tar jeg modulen for regulære uttrykk. Så regular expressions. Så der var de opptatt av å spare navn, mens alle de andre så hadde litt lenger. Og så har vi dato-URL-en. Skal vi se om jeg har på Word-wrapping igjen, det trenger jeg ikke ha. Og så valgte jeg den gangen her, det er ikke nødvendig å gjøre det sånn, men jeg gjorde det i to operasjoner. Jeg leste inn data fra
datoene fra fil, og så lagret det et array. I løsningen på oppgave 6, som jeg allerede har løst for meg selv, så gjorde jeg alt sammen i den løkka her. Og så fortsetter jeg da å gjøre det på den, holdt på å si, korrekte måten med with ul open som en variabelnavn. Men vi husker altså, ja, repetisjon er bra, så det tåler dere. At det her er ekvivalent til å gjøre sånn som det der. Så de to linjene der har samme effekt. Bare at linje 9 fanger opp hvis det skjer noe gærent. Så slipper du å fange det eksplisitt senere i koden din selv. Vi driver jo ikke så veldig mye feilsjekking. Selv om nå i oppgave 6 så blir dere tvunget til å bruke try og accept. Så ikke la dere skremme av denne her with-konstruksjonen. Og så er jeg litt opptatt av å bruke gode variabelnavn. Prøv å tenke litt på hva de heter, og prøv å holde dere til engelsk. Unntaken hvis det er, ja, ok, det kurset er så kun dere latt være, men det er immere god trening i å skrive variabelnavn med bare engelske tegn, eller ASCII, og bruke engelske navn på det, sånn så koden din blir lesbar når du skal samarbeide med en ingeniør fra India som er leid inn for halve prisen av det du får betalt, for eksempel. Så bare lær dere det allerede. Så jeg kaller den her for en datoul, eller dateul da. Og så åpner jeg den, og da får jeg en date response. Og for hver enkelt linje i den filen, så kaller jeg den raw date. For den er ikke en coder eller noe som helst. Og når jeg bruker den da, så tar jeg decoder med US ASCII, og så stripper jeg. Og det jeg får ut da, der kunne jeg ha skrevet dato, altså date, det hadde funket fint det, og jeg kalte den line her, og så la jeg den til der. Så kanskje jeg var litt inkonsekvent der, men det her med å liksom si fra at noe er rot, og så konvertere det, og så få ut noe som er rent, det hjelper veldig mye på forståelsen for din egen del da. Så jeg er litt opptatt av det. Uansett, jeg gjorde det her, samlet alt sammen i den lista mi som heter dates from URL. Eller from web, eller hva noe du ville kalle det. Men den oppdelingen i to operasjoner sånn som det der er selvfølgelig helt unødvendig. For vi kunne jo bare gjort alt sammen direkte der. For nå jobber vi da videre med den her lista mi. Og da prøver jeg å gjøre som vanlig at lista den har flertall, dates from URL, og den hvert enkelt item som jeg løper over, så har jeg det entall, sånn at jeg skjønner at den kommer derfra. Og særlig en sånn oppgave hvor det her begrepet dato kommer til å bli brukt mange ganger, så er det litt viktig at man gir det fornuftige navn. For hvis ikke så blir det vanskelig å lese koden etterpå, og det trenger ikke gå mer enn et par timer før du har glemt hva du har tenkt. Og 14 dager etterpå så er det helt håpløst. Så har jeg en kommentar til meg selv her, at vi kunne brukt datetime, datetime, string, parse time, som er den jeg tvinger dere til å bruke i oblig 6. Den kunne vi brukt, hadde funket som bare «mm». Men her skulle vi bruke regulære uttrykk, så kommentar til meg selv, matcheren år, måned, dag. Og vi husker her at, det viste vi forrige forelesning, at vi kommer oss lett fra fire tall, fra to tall ned med å bruke skråstrekk D for å si at det er tall, og så angi hvor mange det er. Og hvis vi skal ha tak i denne biten, så tar vi parentesene rundt for at det skal danne en gruppe som vi kan hente ut med group-funksjonen etterpå. Hva er det å si om denne? Jo, det er to ting som kanskje kan nevnes. Du trenger ikke gjøre noe spesielt med skråstrekken. Skråstreken matcher seg selv, altså den vanlige fremover skråstreken. Du trenger ikke putte den i noen klammeparenteser eller noe som helst. Skråstreken er skråstreken. Så prøv å ikke gjøre de regulære uttrykkene vanskeligere enn nødvendig. De som bare representerer seg selv, da representerer de seg selv. Ikke hive inn noe mer syntaks enn nødvendig. Og det andre er hvorvidt du skal ha en R foran her. Hvis du setter en R foran en tekststreng, så betyr det at den er raw, som betyr at det blir ikke gjort noe med en. Og i regulære uttrykk så kan det være praktisk. Hvis du prøver å representere en eller annen tekststreng som faktisk starter med en bakover slash, så
så det kjempepraktisk, for da slipper du å doble den. Men i det tilfellet her, så det, funker det helt fint uten. Så de, noen av de som hadde R foran her, så hadde jeg tenkt å skrive «trenger du R?», men samtidig så det trygt å ha med R hele tiden. Så hvis dere vil unngå feil, så kan dere egentlig bare lære dere å ha R foran alltid, når dere bruker sånne søkemønster. Det er ikke så nøye, men begge deler funker i denne oppgaven her. Og så husker vi at denne søket her, det returnerer da en match, som et objekt, eller null eller false hvis den ikke matcher. Så derfor kan vi bare si, hvis den funnet, altså hvis den noe, så henter vi det ut. Og hvis ikke, så prøver vi å søke en gang til, men med omvendt rekkefølge. Akkurat samme koden. Og nok en gang, så hvis den matcher, så henter vi det ut, men vi bare passer på å bytte om rekkefølge, at det treeren, året treeren da. Så på en måte du gjentar deg selv litt her da. For her, ikke sant, her har du if s, og her har du den der. Men de litt byttet opp, så det ikke så mye du kan gjøre her. Det blir sånn som det her. Vi overlever det. Det ikke noe krise. Koden grei nok den. Selvfølgelig koden grei nok. Så fornøyd med koden min. Og så den siste biten som veldig mange manglet, det var jo selvfølgelig, hvis du ikke fant S da, altså hvis du ikke fant det du søkte etter, da bør du kanskje si fra, synes jeg da. Så skriv en melding til brukeren at unknown date format. Og når jeg ser på den setningen der nå, så ville jeg egentlig hatt med formatet bak også. Altså tatt med linja, bare sånn som folk så, hva var det som ikke traff. For det første så ville du ha skjønt hvis det, at det regulære uttrykket ditt var mangelsfullt. Eller så kunne du kanskje sett at det var noe i datafilen som du ikke regnet med at var der. Så prøv å være litt sånn ryddig at du dekker alle tilfellene. Men jeg var fortsatt fornøyd hvis man bare sa if s. Men hvis man ikke testet i det hele tatt, man bare antok at det var treff, så blir det litt lite robust da. Men det går jo det også. Og så var det variabelnavnet igjen, ja. Siden vi skulle ha differansen med forhold til i dag, så trenger vi en variabel som inneholder dataobjektet for i dag. Så den kalte vi today. Og den henter vi jo bare ut med funksjonen today, når du har et date-objekt. Hvis det date time, da heter det, den samme tilsvarende funksjonen heter now. For da får du med tid og minutter, altså timer, minutter og sekunder. Så, ja, today, og vi kan kalle den today, og så tenkte jeg lenge på hva skal vi kalle den der datoen som vi har lest da fra linja. Skulle vi kalle den url date igjen, eller så til slutt så ventet jeg på someday. Så nå har den dagen vi leste inn, og alle sammen fikk jo til det her. Du bruker bare, så det vi gjør, det her klassen date, ikke sant? Så når vi oppretter et klasseobjekt, når vi kaller den funksjonen her. Det er bare interessant å se på forskjellen her, ikke sant? Det her en klassefunksjon som virker på klassen. Det her ikke et objekt. Mens her så kaller vi initieringsfunksjonen for klassen som gir oss et date-objekt. Så det litt, det kan være nyttig å prøve å skjønne på det. Det der altså klassen, og så kaller du en statisk funksjon som virker uansett. Mens her oppretter du en instans av klassen som deg. Og den her som deg, den har også masse funksjoner som fungerer. For eksempel string ftime. Så bare vær litt obs da. At det det vi gjør faktisk. Her oppretter vi en instans av klassen date. Så de to funksjonene her, de forskjellige. Ja. Tidsdifferansen, som da implicit blir en time delta, det bare differansen mellom de to dataobjektene. Og sånn skal vi gjøre det, ikke sant? Vi opererer med dataobjekter, vi begynner ikke å prøve å regne ut timer og minutter og sånn selv. Så det gjør vi ikke i noen programmeringsspråk. Det blir forferdelig mye jobb å passe på når du passerer midnatt og alt mulig sånn. Så valgte jeg å lage en egen variabel som jeg kalte someday formatted. Men du kunne dyttet det rett inn her også, men det noe en annen sak.
Og det den siste biten. Å finne de her som representerer ukenummer og alt det her, det slår du bare opp på string ftime og finner ut. Og det der da string ftime som ligger i operativsystemet, så du kan egentlig slå opp i dokumentasjonen til Linux, eller du kan slå opp i Windows-dokumentasjonen, eller du kan slå opp i dokumentasjonen på hjemmesiden til Python. Men legg merke til at den lista som står der på Python sin hjemmeside, dokumentasjonen er veldig kort. Det finnes mye mer enn det som stod der. Og det meste er tilgjengelig på alle operativsystem. Så i den overliggen her så valgte jeg å bruke eksempler som var i den lista, for at det skulle være enkelt for dere. Men det finnes masse, masse mer som gjør at du kan presentere datoene veldig, veldig fancy. Eller fint. Ja, vi var jo ferdige nå. Jeg bruker sånn stringformatering som vanlig, da. Men du trengte ikke gjøre det heller. Du kunne bare hatt komma mellom hvert argument. Og så skriver jeg inn datoen fra URL-en, sånn som jeg leste den. Timediff.days, som dere gir antall dager som er på det time-delta-objektet. Og så den her tekstrengen som det er formatted, som er kontrollert av den der. Men du kunne tatt det uttrykket der, og dyttet det rett inn der, ikke sant? Det handler bare om lesbarhet, og noen ganger så ser dere at jeg dytter alt sammen inn i en linje, og andre ganger så deler jeg opp. Det spørs på dagsformen, rett og slett. Og ja, det handler jo om å prøve å gjøre det lesbart, da. Men jeg er ikke 110% konsekvent. Ja, jeg klarer ikke å stå og messe noe mer om det her. Er det noen spørsmål? Hva var det som var vanskelig den gangen her? Nei, ingen som syntes noe var vanskelig. I hvert fall kanskje ikke etterpå. Det var kanskje litt vanskelig mens du holdt på, men så ble det greit. Så nå får du jo repetert det her en gang til da, i oppgave 6. Så da blir det i hvert fall enkelt. Ja. Greit. Så da skal vi prøve å gjøre noe praktisk igjen. Skal vi prøve å motivere for det her først da? Det er kanskje en god idé. Hvorfor skulle vi ha lyst til å jobbe med Excel-ark i Python? Jeg mener Excel er jo lagd for å bearbeide data, for å summere, lage grafer og pivottabeller, og i det hele tatt Excel er et bra verktøy. Eller en eller annen Excel-klon hvis du har lyst til å bruke LibreOffice eller OpenOffice. Det er ikke så nøye, men det er gode verktøy, effektive databehandlingsverktøy som gjør jobben sin. Så hvorfor skulle du da ønske å programmere Excel? Ja, og det handler litt om skittende data igjen, eller ustrukturerte data, eller dårlig strukturerte data. For ofte så får man et regneark, hvor noen da har eksportert fra et eller annet system, eller samlet inn, eller gudene vet, hvor det ikke bare er å ta summeringsfunksjonen i Excel. Fordi at dataene dine er gruppert på data i andre kolonner, så du må faktisk sjekke kolonna før for å se hvilke data som hører sammen. Ja. Det er klart dere å se for dere. Men det der løser du faktisk lett i Excel med VBA. Ikke sant? Du kan sette deg ned og skrive Visual Basic for Applications. Men hva hvis du allerede kan Python veldig godt da? Og der er det brukscasen, eller usecasen vår er. At du er allerede en person som skriver Python-kode. Du er effektiv i det. Så hvorfor lære deg et nytt språk? Nei. Det gidder du ikke. Du bruker Python til å bearbeide regnearket ditt. Og da kan du altså gjøre essensielt tre ting. Du kan bygge opp et regneark fra scratch og lagre det. Du kan lese et eksisterende et og enten få ut et resultat eller lagre et nytt et. Og så har du det jeg kanskje synes at det er mest interessant, det er å åpne et eksisterende
og så vaske det, og så lagre det som det samme. For å kunne, for da har du et regneark som du kan gi videre til regnearkeksperten i bedriften, ikke sant? For da skal det jo gjerne integreres med PowerPoint og gudene vet. Så det er utrolig kraftig det at du kan bruke favorittspråket ditt, som vi håper da blir Python, til å manipulere Excel. Men du trenger ikke gjøre det. Dere kan sette dere ned og skrive makroer i Excel, og det går helt fint. Det er samme logikken, samme måten å jobbe over dataen, og jeg har gjort det mange ganger. Men det er noe med å jobbe i Python. Så da, gitt at vi skulle gjort det der da, Excel, så begynner vi jo sånn da, som vanlig. Vi er optimister. Python, Excel, og så Google. Og så er det å begynne å lete nedover her da. Og da vil man etter hvert finne, det er ikke sikkert det er så lett å finne det man er ute etter. Her står det litt forskjellige, her står det til og med tittelen, Replace VBA with Python. Og så står det litt forskjellig, Working with, bla bla bla. Så vi leter ut etter en modul, ikke sant, som vi skal bruke. Og det er ikke gitt hvilken skal vi bruke da. Pi, Excel, eller skal vi... Men det er jo den her vi er ute. Det er jo den da, OpenPi Excel vi skal bruke, men hvordan finner det ut? Nei, det blir akkurat det samme. Google litt rundt, se hva folk anbefaler. Gå på Stack Overflow, se hva folk prater om der. Sjekke på, vi husker PyPy. Sjekke der om det er hvilke som er godt vedlikeholdt, for eksempel. De som ikke er oppdatert på 5 år, det er kanskje ikke så lurt å bruke. Og lete. Og det er ikke noe sånn fasitsvar der. Men det viser seg at i hvert fall den her OpenPy Excel, den er godt likt og fungerer bra. Og den er beskrevet i den læreboka her. Skal vi se. Nei, det var noe fryktelig stort. Ja, skal vi gå til, bare gå innom bokmerkene til kurset. Ressurser. Tikk, tikk, tikk. Så nå ser dere at jeg har lagt til den boka her. Automate the boring stuff with Python, som dokumentasjon i kurset. Og den kunne faktisk vært et godt alternativ til den læreboka som vi bruker nå. Så vi får se neste gang jeg kjører kurset, om jeg bruker den i stedet for. Men slå opp i den, den har akkurat samme oppbygging, den går gjennom den grunnleggende Python først. Men så gjør den noe kult. Det er at den tar da litt det jeg prøver å gjøre i det kurset her, uten at jeg fant ikke den boka før nå, litt pinlig. Så tar den masse praktiske ting, og så gjør den det. Så akkurat i dag så skal vi da bruke eksempler fra den læreboka, om jeg kommer til å bruke noe mer fra den. Det vet jeg ikke, men dere kan jo se på den. Så den gir altså en grunnleggende innføring, og så har den en del 2 hvor den gjør litt det som den kaller automatisering av kjedelige ting. Noen ganger en sånn gratis bok hvis du leser nettsida, eller så kan du kjøpe den for en billig penge hvis du vil ha den som en sånn e-bokformat, eller hvis du vil ha den i papir. $30 eller noe sånt. Men den er faktisk anbefalt. Jeg vet ikke helt hvordan jeg klarte å unngå den, ja. Så det vi skal se på i dag, det er kapittel 12, Working with Excel, fra den boka Automated Boring Stuff. Veldig stor overskrift. Så her står det nedover. Men hvis du ikke hadde funnet det her da, så måtte du jo ha... Så nå skal vi gjøre det, vi skal finne... OpenPy Excel eller OpenExcelPy, det husker vi jo aldri. Ja, der har vi den. Så her ser vi allerede at det er en eksempelkode. Så da hadde vi nå begynt her da, og så hadde vi begynt å lese der. Og den her er ikke så ille den. Den har noen fine eksempler for oss her borte. Kanskje vi kan
Ja, nej, vi kan godt gå derfra. En tutorial som vi kan gå igjennom, og vi lærer det grunnleggende. Men du får ikke de kjempegode eksemplene, og det det den læreboka Automated Boring Stuff gir oss da. Men vi kommer alltid frem fra den her PyPI, Python Package Indexen, fra pakkeinformasjonen til dokumentasjonen. Vi klarer alltid å gjøre den jobben, men det ofte enda bedre eksempler rundt omkring. Nei, men la oss begynne da. Først må vi installere det her greiene. Og jeg var tøff sist. Jeg er tøff nå. Jeg har ikke installert det. Pip. Install. OpenPyXL. Sist gang så la vi kanskje merke til at det kom ingen avhengigheter. Da vi installerte den Beautiful Soup, så var det Beautiful Soup og ferdig med det. Den gangen her er jeg nesten sikker på at det kommer med et eller annet. Hvis det går da, i det hele tatt. Se der ja, kom det med to avhengigheter. Supert. Veldig deilig når det virker da. Så det den her gjør er at den leser Excel-filer, og så skriver den til Excel-filer. Men den jobber med det nye formatet, Open OOXML, som gjør at ja, det er essensielt en zip-fil, og inni den zip-filen så er det XML-kode. Og det er derfor du ser at du har litt variabel, en modul for å jobbe med XML-filer her inni. Ja. Ja, vi vet hva, vi skal hoppe til læreboka, vi skal gjøre det litt sammen. Dere kunne gjort det her selv, men vi kan ta det sammen, fordi at det er godt å se på det. Men jeg skal hjelpe dere litt, bare med å... Så her har vi chapter 12, her kan vi, så står det litt grann bla bla bla. Og her står det med installering. Og så står det at vi kan laste ned alle eksemplene fra her. Så her er det download the files used in this book. Den kan dere laste ned. Der er alle datafilene og alle programkoden. Og det er akkurat det jeg har gjort på forhånd, så jeg er litt forberedt i dag. Litt grann. Og det er lurt. Men jeg synes egentlig oppbyggingen av læreboka var ganske god. Fordi den gir stegvis, litt sånn som jeg prøver å gjøre, det vi skal holde på med. Så her har vi et regneark. Vi kan ta åpne regneark også. Se om det ser likadan ut da. Med noen datoer og noen fruktsorter og noen antall. Det går an å gå inn og se på de her cellene og se hva det er for noe rart. Den der var en egendefinert, ikke definert som en dato, og det her er sikkert bare tekst og så videre. Det som denne modulen gjør for oss er at den prøver å gi fornuftige standarder, og den prøver også å plukke opp når den leser inn data hva det er for noe. Så leser den inn en datocelle fra Excel, så vil det bli et datoobjekt i Python. Den prøver å gjøre fornuftige ting for oss, og det der er gull verdt altså, for da får du automatisk et dataobjekt som du kan regne med, hvis det er dato Excel. Så du slipper å gjøre den der manuelle konverteringen som vi nettopp gjorde i oppgave 5. Men uansett. Når dere jobber med det her, så vil dere oppdage en ting, og det er at det er litt slitsomt at Excel er så veldig glad i å kalle kolonnene sine med bokstaver. Når vi har en forløk som skal gå fra 1 til 10, liksom, så blir det jo ikke det. Det blir fra A til, hva er den tiende bokstaven? H, eller? Nei, det er det ikke, det er sikkert. Whatever, det er ingen som kan det. Vi vet ikke hva den tiende bokstaven er. Ja. Men den her pakka her, den lar oss operere både med bokstaver
og med nummer. Og den har funktioner som tar oss fra det ene til det andre. Og vi kan gjøre sånn som vi vant til, og si A3 og havne der. Men vi kan også si at det er rad 3 og kolonne 2. Og den har vært så snill at den begynner ikke på 0. Den har tatt hensyn til at Excel begynner på 1, så alt sammen løper fra 1. Og den sier at A er lik 1 og B er lik 2 og så videre. Så det funker veldig greit, og vi kan bruke vanlige måter å prate om det på hvis vi vil, med cellenavn. Eller vi kan løpe fra 1 til 3 som det hadde vært her da. Som hadde også gått fint. Så det er relativt godt designet. Så det første vi gjør er å laste inn. Så vi kan ta den her lille her nå, og nå skal jeg være flink og ikke kalle eksempelet mitt for OpenPyXL da. Skal vi se, hvor var vi igjen? Ja, kan ha det her. Jeg er på god vei nå, men så klarer vi å hive på eksempel 1, så blir det bra der. De fleste eksemplene er såpass enkle som den her. At du importerer bare OpenPyXL. Det er rett og slett det du trenger. Noen ganger så vil du importere litt støttefunksjoner. Men som regel så får du med deg det du trenger når du laster inn workbooken. Da vil den definere opp det du trenger. Og hva er det vi har et regneark forresten? Vi har ark. Det som heter sheet. Ja, okay. Dere som ikke har programmert mot Excel, så har du ikke tenkt så mye på det, men du har nederst her, så har du det som heter sheet, ikke sant? Som er de forskjellige arka i en workbook. Så det er terminologien. Hele regnearket er en book som består av flere ark. Og i et ark så har vi celler. Og de tingene, det blir definert automatisk i det du laster opp en workbook. Så du trenger ikke importere en egen modul som heter sheet og en egen modul som heter cell og sånne ting. Det blir dratt inn automatisk. Så vi kan jo gjøre det lille eksempelet her bare for å se at ting funker. Og vi har det kalt en eksempel Excel, ja. Mm. Greit. Sånn. Greit. Så, ja. Grunnen til at det ikke kom noe var selvfølgelig at vi glemte print. Og vi hadde ikke tenkt, og vi kan kanskje, skal vi kanskje bare gjøre det sånn som det her, i stedet for. Bare gjøre det på kommandolinja, så har vi litt mer frihet akkurat nå. Sånn, og så kan vi ta og kjøre den der. Så har vi den, og så kunne vi ha skrevet sånn. Vi skal holde på litt rand her. Greit, så vi ser at stien her er ikke imponert over da. OpenPyXL, workbook. Men det er noe klassehierarkiet som er sånn. Vi trenger faktisk ikke bry oss om det. Altså vi ser at det eneste vi gjorde var å importere modulen, og bruke load workbook, og så er vi ferdig. Og da er det jo spørsmålet, er det her så enkelt at vi kan... Hva var den heter den cella vår? Den her, B3, var det den vi snakket om, kanskje? Er det så, ta bort den der, så ikke den forvirrer oss. Kanskje bare ta bort hele Notepad akkurat nå. Kan vi hente ut B3 så enkelt som det er? Nei. Det var litt rart. Ja, for at vi må hente ut et ark. Vi må ha det aktive arket, for nå jobber vi på, nå bryter jeg med helt mine egne regler, ikke sant? Vi jobber på workbook nå, vi må ned på sheet-nivå. Og det husker jo ikke jeg, for det er sånn, ja ja, kanskje. Get active sheet. Hvis vi er heldige, så er det, ja, se her. Så da skal vi kalle det da. Sånn. Eh,
hvorfor sier han fra use active property? Ja, greit. Da gjør vi det i stedet for da. Nå hadde jeg lyst til å rulle oppover skjermen. Det var derfor vi gjorde sånn, ja. Skal vi gjøre sånn som det her? Vi drar den litt rann opp, hvis jeg får lov. Litt rann opp. Hvorfor får jeg ikke lov til å ta tak i å dra opp? Det hadde vært kjekt. Properties, høyde 15. Nå da. En gang til. Det burde ha krympa nå, egentlig. Så sånn. Ja, greit. Så ikke den forsvinner og ut så langt opp for oss hele tiden. Ja, ja, ja. Sheet, hva er det for noe rart? Jo, det er sheet 1. Det var jo den vi så på her. Det er den første du åpner. Og vi så nå at den her Get Active Sheet som jeg hadde lyst til å bruke, den var gjort om til en property. Og så prøvde jeg å kalle den som en funksjon, og så fikk jeg beskjed at den er jo ikke callable, fordi at det er en property. Så VB Active gir oss det arket. Og da er det mulig at vi kan si B3, hvis vi er heldige. Ja. Og legg merke til nå at hele veien nedover nå så får vi objekter av en type. Altså det er en klasse. Dette var en worksheet-klasse, dette er en cell. Vi er jo ikke ute etter det der vi egentlig. Vi er ute etter verdien. Og hva tror dere står der da? Ikke sant, det står value. Det er ikke meningen at det skal være vanskelig. Peers, må vi sjekke. Jep, det var det. Og da er det jo sånn at at vi kan faktisk tilordne verdi til den cellen, bare ved å bruke akkurat samme referanse og si er lik. Så hvis vi lagrer det her nå, så vil vi ha lagret en hvor det står potet i stedet for peers. Det er mulig vi får det til da. Det er jo ikke sikkert. Veldig bra. Det er fort gjort å gjøre. Er vi så heldige? Nei. Og nå er det greit. Nå har vi liksom lekt litt. Nå kan vi gå tilbake til dokumentasjonen og liksom se hvordan skal vi gjøre det her. Og det er to måter å gjøre det på. Det ene er å gå gjennom en tutorial, og det er som regel enklest. Eller så vet dere at vi kan slå opp i dokumentasjonen til modulen og lese oss gjennom alle funksjonene, men det er ikke kjempelett. For å svare på spørsmålet ditt om overskriving, ja, hvis du ikke oppgir navnet på det dokumentet du skal lagre til, så lagrer den på det samme. Hvis du oppgir et nytt dokumentnavn, så skriver den selvfølgelig ikke over. Men det der er en klassisk feil man gjør da. Så hvis man da bare har en kopi av det regnearket, så er det lurt å lage en kopi på forhånd, så ikke man gjør noe gærent. Skal vi se, vi har nå gjort litt av det her. Her står det jo get active sheet. Det var ikke så rart at jeg brukte det da. Men vi skal altså bruke propertyen. Men vi har get sheet names. Kan prøve den da, bare se om den funker. Jo da, så den funker fint. Så da kan du i stedet for å si active sånn som det er oppe, så kan vi bruke get der ja, get sheet by name og bare si navnet. Og det er veldig praktisk hvis du vet en del om regnearket ditt. Og så har vi vært her. Vi har brukt referansen for å hente den ut med value. Men det vi ikke gjorde, det var å se på, jeg tror vi har noe som skal vi se om det har noe som heter format. Nei, ikke format. Number format, er det det? Nei, jeg lovte dere at jeg skulle ikke, ok, jeg hadde flaks da, jeg gikk på forsøk nummer to. Jeg skulle ikke gjøre for mye sånn som det her.
For det blir så rotete. Men det går an å gjette litt. Så A3, ser dere det her? At det som ligger i Excel, det får vi ut nå. Akkurat den samme informasjonen som vi hadde der i stad. Det var ikke så mye spennende på de her, det var bare den første som var et egendefinert datoformat. Skal vi se. Ja. Det var det der, ja. Ser, det var det vi skulle vise. At verdien til den der cella som har datoformat, det er et date-time-objekt allerede. Den har sett det på innholdet, og det betyr at da kan vi regne med det der og gjøre alt mulig rart. Vi kan for eksempel si at i det regnearket vårt her, så var ikke klokkeslettet så viktig. Så vi kunne oppdatert alle de cellene der og fjernet klokkeslettet. Det er jo kjempelett å gjøre det med denne date-time-biten her. Og det er en operasjon som er tungvint å gjøre manuelt i Excel. Kjempetungvint. Og det er tungvint hvis du ikke har skrevet VBA før. Men i Excel også er det bare å lage en løkke som går over den kolonna der, og fjerne tidspunktet fra det. Så det er, som sagt, alt det vi gjør nå i løpet av neste time, kunne dere gjort i Excel. Men motivasjonen er altså at vi er bedre i Python enn vi er i VBA. Og Python er et språk vi kan da bruke i alle situasjoner. Hva var det vi skulle gjøre? Jo, vi skulle lagre det her. Så nå skal jeg finne om jeg hadde save helt nederst her. Ja, så var det selvfølgelig da bare save. Ikke save document, men det var load workbook. Ja, det er ikke alltid det er like fornuftig. For det vi gjorde, det var at vi hadde den her, vi endret en til potet. Jeg hiver på potet, det er der da nå. Skal vi se om det funker, det er alltid spennende. Så vi lagret en hvor vi hadde endret pære til potet. Akkurat det vi sa. Skal vi se, der har vi poteten vår. Yay! Jeg synes egentlig det her er immer kult. Så vi skal ta en pause nå, og så skal vi se bittelitt på det eksempelet her, og så skal vi ta det, i hvert fall ett av eksemplene fra den læreboka her. Jeg synes egentlig at dere kan jobbe litt på egen hånd nå, men vi skal ta ett av dem, for det er et godt eksempel. Men nå tar vi pause i ca. 15 minutter.